sånn som det der det kommer. Yes, i går så vi litt på det med endogene variabler og den her instrument variabelestimatoren. Og vi skal jo fortsette der vi slapp i går, se litt videre på den her instrument variabelestimatoren. Vi skal generalisere den litt mer enn vi gjorde i går. Vi skal ta for oss et litt omfattende eksempel på hvordan man kan bruke den. Og vi skal gå over på det som heter generalisert momentestimator, eller metode for momenter, GMM. Tror jeg liker rett å bare kalle det i dag. Og så skal vi se en del eksempel på bruk av den, som viser at selv om det ser veldig komplisert ut i boka, sånn, så kan det være enkelt å benytte seg av det for å komme fram til estimatorer. Som sagt, vi skal fortsette litt med de her instrumentvariablene. Vi skal starte med et eksempel der vi bruker det her for å løse et problem, da. Og så skal vi videre gå til den generaliserte instrumentvariabelestimatoren før vi går til GMM til slutt, og en del eksempel på det. Vi hadde så vidt borti det her i går også. Det var en lønnsfunksjon som var av noen forskjellige variabler, og blant annet antall år med skolegang. Vi kan bare sette opp denne instrumentvariabelestimatoren som vi kom fram til. Skal den være transponert? Den må vel... Nei, det skal den ikke. Så jeg setter i. Hva er det du sa nå? Her? Det er IV for instrumentvariabel. Så det var den vi kom fram til i går, den estimatoren, og vi skal benytte oss litt av den. Vi skal ikke regne ut eksplisitt, det gjør IVUS for oss, men vi må vite hvordan den her fungerer og hvordan den er bygd opp. Vi husker da at den her XI-en, jeg tar den transponert da, den var... En eller annen samling av de første regressorene eller variablene vi hadde. De var exogen, de var gitt i modellen, de var ikke korrelert med denne, det fellede. Og så var det, vi så hovedsakelig på det, vi hadde én endogen variabel, men det har jo ikke noe å si hvor mange av dem vi har. Men de med X2-ene var endogen, altså de var... Hadde en korrelasjon med det feilede. Og den instrumentvektoren, da, den var jo de her exogene, og de her instrumentene. De instrumentene, så kan jeg huske det, de var sånn at forventninger med den der, altså de var ukorrelert med feiledene, men de hadde en eller annen kovarians med de her endogene variablene. Så vi bruker det som en måte
som en forklaringsvariabel for dem her i modellen. Og vi skal se litt nå da på hvordan det kan gjøres. Vi skal ta for oss det eksempelet her som står i litt omfattende i boka også. Jeg regner at vi skal se litt på det. Jeg tenkte vi skulle se litt på det i morgen, så dere får erfaring med å gjøre denne typen analyser i IVIUS. Det er ikke veldig komplisert, men det kan være litt vill ting å holde orden på. Som sagt, i gjennomsnitt så vil jo personer med høyere utdanning, eller mer utdanning da, ha en høyere lønn. Sånn er det jo bare. Og det her er jo resultatet fra en amerikansk studie og amerikanske data, der det har enda større effekt enn det nødvendigvis har inni her til lands da, der lønnskapen nødvendigvis ikke er like stort. Men som vi så i går også, så er det litt uklart om denne korrelasjonen mellom høyere lønn og flere år med utdanning. Er det en kausal effekt, altså at du får ekstra lønn for å ha gått et år på skole? Du kan bare ta det rett ut fra modellen på den måten. Eller er det denne uobserverbare variablen som vi snakket om i går med evner og så videre, som er det underliggende her? Og som faktisk gjør at de som tar mer skole, tjener mer når de er ferdige. Og som vi så i går, dersom det siste her er sant, altså at det er det ukjente eller uobserverbare kvantitetene her da, som mer eller mindre styrer det her, så vil det her OLS-estimatet som vi har sett på hittil, det vil være skjevt og gi en feil tolkning av de her parametrene. Og den her avkastningen på skolegang blir jo, ja, reflekterer litt de forskjellene i de her uobserverbare kvantitetene som vi ikke kan ha med i modellen, på grunn av den her skjevheten vi så på i går. Så hadde gjort. Det her er jo selvfølgelig et ganske interessant problem for dem som driver på med denne type forskning. Så det er gjort en del på det. Og litt tørre. Og de fleste de baserer seg på en funksjon av den typen her. Jeg kan skrive den opp så vi har den med oss videre. WI, det er da logaritmen av inntekt. Eller ja, individuell inntekt. Vi har en eller annen beta som er da en konstant vi regresserer på. Den har ikke noe annen tolkning enn at den konstant i det tilfellet her, pluss beta 2 SI, der SI i tilfellet her er antall år med skolegang. Og så har du en beta 2 EI pluss beta 4 EI i andre, pluss et feilledd. Den her EI-en er da antall år med erfaring. Og ja. Altså antall år der man har vært ute i arbeidslivet. I det tilfellet her da. Så selvfølgelig du kan ha med alt andre ekstra variabler som er relevant i forhold til det her, etter hva du faktisk prøver å forklare med den
modellen. I det eksempelet i boka, som baserer seg på en studie fra 95, så har jeg vel tatt med litt, litt andre variabler med lokasjon og så videre. Rase, tror jeg jeg tatt med. Jeg har ikke lest den veldig nøye. Men i alle fall, mer generalisert da, og den måten vi skal se på det nå, så formulerer vi denne lønnsligningen på den formen her. Ta med oss den også videre. Der alle de andre variablene, unntatt skolegang, ligger i denne Z-vektoren. Og som du ser, så er det forskjellige parameter foran her for hver enkel observasjon. Så vi gjør en liten transformasjon på den måten her. Sett den konstant, pluss en eller annen epsilon. Ja, litt stygg, den epsilon i. Og den epsilonen er da det feilet det der. Så trenger ikke å tenke så mye over det. Det eneste vi vil ha, vi vil ha en konstant foran antall år med skolegang. Og den konstanten som her er gamma, det er jo, vil jo da være en gjennomsnittlig avkastning for et ekstra år med skolegang. Og det er jo det som vi er interessert i her. Og det er det som er problemstillingen i hele det eksempelet her. Hva er den? Og har den en kausal effekt, eller er det bare det underliggende som blir fanget opp i den her? Så som ja, vi skal ta med litt til det her kanskje ser litt umotivert ut å sette opp nå. Vi skal se litt senere i dag hvorfor vi faktisk gjør det. Vi lager en redusert form da, som det kalles for den her S-in, en modell på den også. Og vi skal komme tilbake til eksempelet når vi har vært innom akkurat hvorfor vi gjør det. Men derfor vi lager at SI er regressert på, er det en pi også, en vektor da, av koeffisienter, pluss et eller annet feiledd etta, eller V, om du vil kalle det, der vi har antar at det her er, de her ikke er korrelert. Så det her er exogen i den modellen her. Og det her har ikke noe sånn økonomisk tolkning eller noe som helst. Det er kun en statistisk modell som skal gi oss svar på om de instrumentene vi velger, om de er gode eller ikke. Så vi skal komme tilbake til akkurat hvorfor vi setter opp det her litt senere i dag, men akkurat nå, eneste trenger å tenke på, finner rett garden, det var den siste. Sola går sånn. Der, da ble det bedre. Eneste dere trenger å vite nå, er at vi setter opp den her for å faktisk teste de instrumentene vi velger, om de er holdbare, og om de er gode i den settingen vi skal se på. Så det her er modellen vi har, og det er den vi skal estimere. Vi har jo dataene tilgjengelige på hjemmesiden til boka for nedlasting, hvis man ønsker å se på det. Jeg tror faktisk alle datasettene som er brukt i eksemplene ligger der, hvis man ønsker å legge seg litt med dem i iVIEWS på fritida. Hvis man har tid til det. Så
I alle fall, det her det vi skal se, men vi trenger jo noen instrumenter her, for å, det er jo det som er det vi skal se på her. Så i den her studien da, så er det brukt et instrument for antall år med skolegang, som er nærheten til et college i det tilfellet her. I en tilsvarende norsk studie så tror jeg ikke det her ville vært et særlig godt instrument, men og det har jo fått en del kritikk her også av det valget, men det er noe en gang det som er brukt, og vi skal se at selv om det kan argumenteres at det er et brukbart instrument. Men som sagt, dersom antall år med skolegang er endogen, så er den her erfaringen i andre, som vi også skal med i modellen som ligger under her da, i det tilfellet her, det vil jo også være endogen. Det vil jo bare komme av seg selv. Da er det litt enklere å velge instrument. Vi vil jo tro at alder i andre er rimelig godt korrelert med den her erfaringen, men ikke nødvendigvis med det her feilede. Så det er dem som er valgt som instrument i det tilfellet her for erfaring. Da har vi alt vi trenger for å estimere den her modellen. Her er vanlig OLS-estimering, altså vi har estimert den her uten noe, eller det blir jo den her da, uten noe form for instrumenter. Og vi ser, det vi er interessert i er jo den her antall år med skolegang, den er ED76 i det tilfellet her. Vi har andre variabler i modellen som er erfaring i andre, rase. Det her er vel noe hvilket område du hører til. De har sånne statistiske områder i USA, og hvilket område du hører til da, som person. Og så South, det er vel om du er fra en dummy, om du er fra Sørstaten, eller så, jeg vet ikke. Jeg har ikke studert det helt nøye, men vi kan jo anta det. Og vi ser at, som det er sagt, den vi var interessert i, det var den her. Vi ser jo på logaritmen av lønn. Så dersom den her er sann, at du ikke har noe skjevhet i forbindelse med de ukjente variablene og så videre, så gir ett år skolegang, det gir en økning på ca. 7,4% i lønn. Men vi hadde jo noen instrumenter vi skulle få med inn i det her, og det var jo det som var motivasjonen for å begynne med det her i hele tatt. Så det vi gjør, vi estimerer den her reduserte modellen, den her for antall år med utdanning, som en funksjon av de her settene som inngår i den vanlige modellen, og de her mulige, eller vi bytter ut med de mulige instrumentene. Så det som vi hadde som instrument for S da, som var den vi faktisk er interessert i, det var jo den om det var nære til et college eller ikke. Vi ser det er den her, og den er signifikant ulik null da. Så den er i hvert fall signifikant, og
Vi skal se litt senere hvordan vi skal kan tolke en sånn utskrift av det her når vi reduserer en nei, når vi estimerer en sånn redusert modell. Vi kan bare ta det for gitt nå. Det vi kan se da jo at forklaringsgraden, altså den her R squared adjusted, den ikke veldig høy. Så og det der en del av den kritikken til den her studien ligger i at selv om du kan godta det her som instrumenter, så er det kanskje ikke de er nok ikke veldig korrelert. Og vi skal se litt på effekten av det også senere i dag, hva som skjer da. Men som sagt, vi har estimert den her. Vi ser at det her er signifikant. De andre også, for den slags skyld, men det var jo instrumenter for de andre variablene. Det vi er interessert i hovedsakelig er jo den her S-en. Det er det vi skal ha ut, og det vi skal se på. Så da kan vi estimere den her modellen med instrumentvariabel-estimator. Så en utskrift ser da sånn ut. Og den her det kan være vanskelig å sammenligne de her modellene. I alle fall med tanke på at det skjedde litt på sånn goodness og fit-tester og så videre. Og det er egentlig ikke det vi er interessert i heller når vi estimerer en sånn her instrumentvariabelmodell. Vi er interessert i hovedsakelig effekten av utdanning. Og det her kan jo da tolkes i den modellen, for vi har jo nå tatt hensyn til at den var korrelert og så videre. Så dersom det alt her er spesifisert helt riktig, så vi så jo på den forrige her at ett år med skolegang i den vanlige OLS-modellen det ga 7,4% økt lønn. Mens nå da, når vi har tatt med de her instrumentvariablene, og vi får et kausalt estimat da, på den her utdanningsvariabelen, så den plutselig gått opp til 13,29%. Så det var faktisk høyere enn det estimatet med den OLS-estimatoren. Så det er litt diskusjon i boka om litt grunner til det og så videre, hva det kan være. Men vi skal lette ligge der, tenker jeg. Så kan dere få lese det selv hvis dere vil. Det er jo litt det var jo når vi satt og diskuterte den her modellen i går, og vi bare så på det enkleste, så mente vi jo at den her kom til å bli overestimert med OLS. Vi hadde litt argumenter med denne her skjulte eller de uobserverbare variablene som evne og intelligens og så videre, og at de mente at det fikk en skjevhet i den her OLS-estimatet som gjorde at den ble større. Men når vi har faktisk gjort det her med instrumentestimering, så ser vi at den var gitt. Nå må vi hele tiden anta at det her faktisk er det sanne modellen, at alt her stemmer og så videre. Det er ikke du kan rett og slett ikke verifisere det. Du må sette deg ned og argumentere med økonomiske modeller og så videre hvorfor det her er riktig. Og for du kan ikke verifisere det statistisk eller noen form for det. Men vi har i hvert fall sett at skjevheten var andre øyne, altså at OLS ga et for lavt estimat i forhold til den virkelige kausale effekten for utdanning. Så med det så tror jeg vi lett det eksempelet ligger. Vi skal se litt videre på det i morgen, når vi har datalab. Og vi skal prøve oss litt fram der og få til denne estimeringen i EViews og forstå hva vi faktisk driver på med
der. Vi skal komme tilbake litt til, til denne reduserte modellen senere, når vi, når vi skal se litt, eller argumentere hvorfor vi skal ha med den. Vi har jo egentlig gjort det som delvis, men vi skal se litt senere på hvordan vi kan, kan tolke den her, da, om du har svake instrumenter eller så videre. Yes, vi har frem til nå har vi sett på den her instrumentvariabelestimatoren. For hver enkelt variabel så har vi hatt ett instrument. Det kan være variabelen i seg selv, ikke sant? Hvis vi tenker på den her z-vektoren, som er vektoren med instrumenter. Z-i, hva kalte den? X. 1 i, det var forferdelig da. 1 i t, og z 2 i t. Vi hadde like mange, vi hadde ett instrument for hver enkelt variabel. Her var det, her måtte vi ha noen spesielle instrumenter for dem som var endogen, mens her brukte vi selve variabelen som instrument. Det er jo det vi egentlig i bunn og grunn gjør for den her. Og vi fant jo den estimatoren på bakgrunn av, av den her instrumentvektoren. Vi skal nå generalisere det til, til at vi skal ha et tilfeldig antall med instrumenter. Så vi må gjøre noen, det er ikke helt, vi må gjøre noen, noen betraktninger før vi skal generalisere det helt formelt. Men vi hadde den her gode gamle OLS-estimatoren på den her lineære modellen. Vi hadde X som var en vektor med observasjoner, eller hva det enn er, som var av dimensjon K. Ofte så hadde vi en konstant helt i starten som var 1. Og vi baserte den OLS-estimatoren på de her momentbetingelsene. Altså at feilleddet og den her x-en, de skal være ukorrelert. Og det var jo det som ga oss litt problemer i går, når vi begynte å se på den instrumentvariabelestimatoren, som gjorde at vi fikk en del skjevhet i, den, i det beta-estimatet. Så i det tilfellet her så har vi, vi har k ukjente, som er i den her beta. Vi har k betingelser, altså vi kan løse det gitt noen noe betingelser, at de x-ene ikke skal være lineært avhengig og så videre. Litt sånn teknisk, som gjør at de her matrisene vi har sett på ikke blir sånn at de faktisk kan inverteres, så vi faktisk kan løse det. Så har vi faktisk en løsning for det der, som er det beste estimatet. Videre så så vi på den instrumentvariabelestimatoren. Vi hadde R-instrumenter i den vektoren, altså den, den typen her. Som sagt, og dersom antall instrumenter, altså lengden på den vektoren her, er lik antall ukjente i den her modellen, altså lengden på beta, så gikk vi akkurat samme, brukte akkurat samme argumentene som når vi fant den OLS-estimatoren, og vi kom fram til den her instrumentvariabelestimatoren som vi gjorde på i går ettermiddag. Og det var den. Så det vi skal se på nå er jo det tilfellet der vi har flere instrumenter enn antall
ukjente. Dersom vi har færre instrumenter, så blir det, da blir det mer problematisk. Men i alle fall, vi skal se på denne generaliserte instrumentvariabel-estimatoren. Og det er det generelt det tilfellet når R er større enn K. Og vi kan ikke da bare putte inn i denne ligningen for instrumentvariabel-estimatoren og finne en løsning. Vi må gjøre noe annet. Generelt sett, når vi har et system, da, det er jo det egentlig er, med R-ligninger og K-ukjente, der R er større enn K, så har du det som kalles et overdeterminert system. Du kan prøve å legge seg med tre ukjente og bare se at det blir sånn. Du har ikke en løsning på det, så vi må i stedet lage et estimat eller tilnærming som gir det best mulig resultat. Da. Så vi har de her R-momentene i samplet vårt, de vi har basert de estimatorene på tidligere. Der er denne R-stykker. Vi kan ikke nå sette dem til null, sånn som vi har gjort tidligere, når vi hadde R eller K, og vi kunne faktisk løse ut det her. Men vi må finne et estimat for beta, som gjør at de her momentene ligger nærmest mulig null som mulig. De skal jo egentlig være null når vi har R eller K, men nå er det som sagt R eller K, R er større enn K. Vi har flere ligninger enn ukjente. Vi kan ikke finne kan ikke løse ut et estimat sånn sett for det her. Så det blir veldig teknisk i boka. Vi skal likevel sette opp, jeg tror ikke jeg har den på foilene, men den måten vi gjør det her på, det er jo at vi har de her momentene, og vi lager en kvadratisk funksjon i de her momentene. Og når man lager en kvadratisk funksjon med matriser på den formen her, eller vektorer, da, så må man gange med den transponerte på ene siden og den ikke transponerte på andre siden, og vi får y lik 1 til n, yi minus x. Beta z i transponert en eller annen vektingsmatrise, og til slutt ganger med det her igjen på andre siden. Sånn utregninger blir ganske knotatt og sånn etter hvert, i alle fall hvis man ikke har særlig erfaring med matriser, så blir det veldig fort veldig stygt. Det er ikke veldig vanskelig sånn, hvis man har litt erfaring med det, men vi får estimatoren til slutt på den formen der. Der Z er en instrumentvariabel matrise, og x-en er denne vanlige matrisen i denne lineære modellen. Og vi kan jo bare se, dersom z er lik x, da, altså at vi bruker de her k-variablene som instrumenter, som er den vanlige, som egentlig den OLS, det OLS-estimatoren gjør, så vil det her og de her gå mot hverandre, de her og de her gå mot hverandre, og vi får x transponert x invers ganger x transponert y, som er rett og slett den her OLS-estimatoren. Så det er en mer generell
generell form den her generaliserte instrumentvariabelestimatoren. Og vi skal jo generalisere det enda et steg videre når vi skal se på den her GMM-estimatoren i neste time. Og det den her den man benytter seg av i IVUS når man gjør den type analyser vi så på her i stad med den her skolegangsanalysen. Og under IVUS så heter det tostegs minste kvadraters metode eller two step least squares. Så vi skal få se i morgen hvordan vi faktisk benytter oss av den for å løse det, eller for å estimere den beta-vektoren i det tilfellet her. Så den kan se litt skummel ut, men det bare for å ha sett den sånn sett. Og eneste dere trenger å vite er jo at den eksisterer, og hvordan vi finner den her i IVUS. Yes, nå har vi sett på den generaliserte instrumentvariabelestimatoren, og vi skal litt tilbake til et eksempel som jeg hoppet over i går, for jeg mente vi måtte ta, det var greit å få med, det er litt delt opp i hvor det står i boka, det er greit å få med det på en gang, så vi får se sammenhengen, og vi skal også dra det inn mot den her skolegangseksempelet vi så på i tidligere i dag, og når vi skal forklare litt den her reduserte modellen. Så, men vi starter i alle fall med en sånn her keynesiansk forbruksfunksjon, der vi har per capita forbruk, YT, i et land, og knyttet mot inntekt, gitt med den her lineære modellen, Y1 er lik beta 1 pluss beta 2 x2t pluss epsilon t. Og der beta 2 det er sånn her, en marginal tilbøyelighet da, for å faktisk konsumere. Og vi selvfølgelig må forvente at den skal være en plass mellom 0 og 1, sånn som denne modellen er satt opp. Men denne inntekten er ikke helt endogen gitt i en type lukka økonomi da, som vi skal anta at det her er i det tilfellet her, så vil du ha en type relasjon sett på det, jeg tror den kalte den, ja, på den formen her, at inntekt det er gitt som summen av forbruk pluss investeringer. Så om du sparer eller hva du gjør. Og selvfølgelig det er en veldig forenkling sånn sett, men det er jo det vi skal bruke i det eksempelet her. Og hvis vi da går tilbake til den vanlige OLS-estimatoren, vi skal ikke se hvorfor det blir sånn, men det som er av interesse her er jo egentlig den her beta 2-en. Og hvis du kjører en OLS på den her da, så det er ikke veldig vanskelig å vise, men vi skal droppe det her. Så vil den være x2t epsilon t og variansen x2t. Så den vil være den ekte verdien som ikke vet, pluss en eller annen feilledd. Og der det her vil jo være null dersom kovariansen mellom dem faktisk
er null. Men her er jo ikke det, så vi får en skjevhet i modellen. Og det her er det som kalles en sånn, ja, simultan modell, eller hva du skal kalle det. Der begge blir, eller du får begge observasjonene da, sammen i en relasjon som vi har nedpå her. Ja, vi skal bruke den her litt da, for å se på det som kalles med svake instrumenter, og se litt på den her, hva vi kalte det, den reduserte formen som vi estimerte i det her skolegangseksempelet. Så vi kan ta det videre. Men som sagt, i det tilfellet her så er det kanskje ikke så vanskelig å finne riktige eller brukbare instrument. Men sånn, generelt så er det rimelig vanskelig. Man må bruke det man kan egentlig om problemet til å faktisk komme på noen gode variabler som kan brukes som instrument. Og generelt så er det rimelig vanskelig, og det er en del av kritikken mot selve her modellen også. Instrumentene er selvfølgelig kan være vanskelig å finne, og det er ikke gitt at at det er gode valg av instrumenter. Men som sagt, her har vi det som kalles en simultan modell. Altså vi hadde en relasjon mellom de her variablene på den formen her. Og det betyr, da kan vi bruke hvilken som helst eksogene variabler i det her systemet, som vi ikke bruker i den her ligninga som vi er interessert i. Altså den her. Og det kan da brukes som et instrument. I det tilfellet her så vil jo det være å bruke den her setten som instrument for x-en. Og det er helt rett frem i den type modeller som det her. Så vi skal se litt på hvordan det her blir i det tilfellet her. Vi har fortsatt den modellen her, og vi har den her instrumentvariabel estimatoren. Vi vet jo at den er i er lik 1 til, ja, t her da, t er lik 1 til n. Vi vet at den er set t, og så x, vi kaller den xt transponert, invers, summa t er lik 1 til n, set t, og så y t til slutt. Så jeg tror ikke vi skal begynne å skrive ut akkurat hva som er de her. Vi skal gjøre det, men ikke i den timen her. Så vi er sikre på at vi ikke detter ut underveis. Dette er jo en rimelig enkel modell, siden vi bare vi regresserer bare på én variabel. Yes, nei, men da tror jeg vi tar 15 minutters pause.